Kjære landsmøte, og takk for sist. Jeg husker min deltakelse på 25-årsjubileumslandsmøtet deres. Og jeg har fortsatt den lille blå hodestatuen jeg fikk. Den minner meg på hvilken alvorlig sykdom Parkinson er. Den minner meg også på hvilken fantastisk innsats dere gjør, både som pårørende, men også som personer som selv har Parkinson-sykdommen, med å informere, med å støtte hverandre, med å gjøre likemannsarbeid. Det er utrolig viktig med sterke pasientorganisasjoner som bidrar til å trykke på kunnskap, kompetanse, og bidrar til å videreutvikle forståelsen og samarbeidet med medisinske forskningsmiljøer. Så lykke til med landsmøtet. Måtte dere komme til gode vedtak, og fortsette det gode arbeidet.